Vil du si noe? Nei. OK. Ja. Drit! Du så ingenting. Joar, det er din feil! OK, det er din tur, Joar! OK. Ja, det holder du på. Nei, det gjorde du ikke. OK, OK, nå er jeg gøy. OK. OK, vi tar taltitch. OK. OK. Ja da. Going for the world! Bad. Og frontflip og greier. Å, der ja, duden! Kom her, Rolf. Å, han er still alive. Å! Oi, oi, oi! Godfather! Det blir får det litt vanskeligere da, Sako! Nei, jeg fikk ikke det siste minuttet! Bitch! Exit. Og bare så dere vet det, så er det jeg mot han og... Bottle run! OK, troppeland, jeg skal knuse deg noe jeg suger på. Kanskje ikke. OK, tre forsøk hver. OK. OK. Strike two. OK, dette Å, det kan jeg, du kalte han. Ja! Hore! Bitch to the face! Bitch to the face, aldri hørt det. Det er digg. OK. Der, ja! Og så vinner du på første. Nei! Ja! Jeg må bare varme opp litt. Jeg kan ikke ha to baner på én gang der jeg får første forsøk, ja! OK. OK, nå må jeg ta det til den fart. Ja da, ta ideene mine! Du, jeg tror du mista foten. Nei! OK, nå skal jeg starte. Okay. For nå er jeg i I'm on fire. Ja, OK. Å ja, det er sånn det er dings, det, ja. ja. OK. Wee! Der, ja. Bomba! Level to. Og stup i det. Bare tar en dobbel backflip. Ikke noe stress. Sjekk hvor jeg eier det. Stuping. Headshot. Der er målet! Få det litt vanskeligere, da. Kanskje. Skills! Kollisjonen gjorde noe. Der, ja. Og første level, hva kom han? Nei! Ja, han ble rødt av penisen! Dere så ingenting. Nei! Au. Siste level. Siste forsøk. Kjør den! Noe jeg kan vinne i. Noe som er vanskelig å dø. Justin Bieber! Hore! Jeg sa ingenting til deg, Johan. Jeg bare tråkla den. Faen! Ja, du sa Johan på begynnelsen uansett. Ja. Tabascus. Tabascus, suck your ass! Han Tabascus er for god. Snakk om at han er... DØY! Ninja. Så jeg brølte han hver dag. Jeg kan skrive under på det.
har du en ninja odd. Kom an. Ok. Ramming speed! Oh my god, you're a ninja. Okay, now try to survive spinning glasses. Oh, spinning glasses, det suger på. Dette er det hylet du hadde på skrekkfilmkvelden. Hæ? Det var dette hylet du hadde på skrekkfilmkvelden. Åh... Bitches gonna make me dirty! Jeg fortjener en applaus der. Åh, jeg fortjener alltid en applaus. Jeg vet. Første forsøk. Har du holdt stillinga? Hæ? Har du holdt stillinga? Det er 2-1. Okay. Nei, 2-0, ikke? Jeg vet det. Du, det var meg, framework. Jeg går på 30 FPS, men framerate. Men hvis dette begge to klarer det, hva skal vi ha på nytt da, eller? Er det den med minst forsøk, så får den? Jeg tipper det er den som er minst forsøk. Ok. Great. Det ser du cirka vunnet. Nei, det er 1-1, fordi at jeg klarte ikke denne battle run. Ah, ja. Men har vi gjort 3 nå, eller 2? Jeg vet ikke, vi bare ser på etterpå. Ok, etter det pauser vi da, så starter vi en ny gang, ok? Yes, sir. Yeah, baby. Ah, ja. Oh. Jeg fant... Åh, oh, ok. Der. Oh. Sagt bare! Der, ja. Hva skulle du si? Hæ? Skulle jeg ikke si noe, da? Ah! Jeg tror jeg vil si fuck you, da, men...